Statssekretær Espen Barth Eide har vært i hovedstaden Hargeisa og blant mye annet møtt presidenten. Besøket gir et klart signal til Somalias regjering om at han ikke har levd opp til det internasjonale samfunnets forventninger. Statssekretær Espen Barth Eide i Utenriksdepartementet hadde så vidt landet på flyplassen i Hargeisa før spørsmålet kom fra pressekorpset, som møtt frem for å dekke det første norske besøket på politisk nivå til denne somaliske utbryterrepublikken på Afrikas horn. Somaliland has become peaceful, democratic and has taken place free and fair election. Your government ready to support Somaliland or to make a relation, democratic relation or a diplomatic relation between Somaliland and Norwegian country. And we are not here with a view to recognizing the independence of Somaliland. That's for others to decide, and we believe in the federal structure of Somalia. But we do believe that it's important to work with Somaliland, which is a, as you say, a successful democratic government, you know, with a true mandate from the people, where you have seen that the elites come and go, and you actually are, you see something that is lacking in many African countries, that when people lose elections, they actually leave, and they leave room for others to take over. That's very positive. Med blålys på vei til presidenten i Somaliland, statsoverhodet i en nasjon som offisielt ikke eksisterer, men som har styrt seg selv siden den løsrev seg fra resten av Somalia for 20 år siden. Ahmed Mohamed Silanio vant et åpent, fritt og fredelig presidentvalg i fjor sommer. Very much welcome the delegation and give our appreciation for the support and the engagement that has been the people of Norway has given to the people of Somaliland. But you are not getting any help to get international recognition. Well, international recognition is something which we know is not something which we can immediately get, but we hope that we'll eventually get it. We are not only hoping for one country, we are working on it, and we know that eventually it is something which we have to work very hard for. En ny parlamentsbygning er kommet opp og tatt i bruk i Hargeisa. Flere politiske partier slåss mot hverandre, men ikke med våpen. Uten internasjonal bistand, og kanskje derfor, har Somaliland lagt sten på sten og bygget opp et demokrati som fungerer bedre enn de fleste land i Afrika. I sentrum av Hargeisa forteller minnesmerket med MiG-jageren på toppen at diktatoren Siad Barre bombet byen sønder og sammen da Somalia gikk i oppløsning på slutten av 80-tallet. Ikke for noen pris vil folk flest bli styrt fra Mogadishu igjen. Statssekretær Barth Eide får med seg Somalilands nasjonalsang når han åpner en ny skole bygget av flyktninghjelpen med norske bistandsmidler. Men det viktigste med hans besøk i Hargeisa er det politiske budskapet det sender. Ikke minst til Somalias vaklevorne overgangsregjering i Mogadishu. Jeg har personlig snakket både med presidenten og utenriksministeren i Mogadishu om at vi fortsetter vårt arbeid opp mot overgangsmyndighetene, men de er ikke alene i verden, og det finnes andre deler av Somalia som vi også kommer til å jobbe med. Så jeg varslet at jeg kom til å reise hit. Det er ikke et signal om støtte til løsrivelse, men det er jo et forsøk på å jobbe mer direkte gjennom de delen av landet som faktisk fungerer. Men det er et signal om en løsere forbindelse til overgangsregjeringen i Mogadishu. Ja, nå er det jo ikke vi som skal bestemme det, men jeg kan ikke se noe annet utfall av denne prosessen enn at Somalia blir en føderal stat med ganske sterke regionale komponenter, både Somaliland og Puntland og andre deler av Føderasjonen Somalia. Ja, rundt 8000 medlemmer av den somaliske diasporaen i Norge skal ha sine røtter i utbryterrepublikken Somaliland.